Jeg ser litt bort her. Dette her er hjemme i Humboldt-pingvina. Den kommer opprinnelig fra kysten av Chile og Peru. Og disse andre her, det er jo da måsa. Ja, mest vi går så bare at pingvinene forsvinner i naturen. For det er nå får pingvinene å spise. Og det er jo noe tegnet som er det vi spises. This is the reason why we have it here. Pingvin, han kan over 3 minutter. Ja, ja, ja. Det er der jeg finner mesteparten av maten. Det er for å rest for over 3 minutter, and dive to depth for over 8 minutes. Normally it's close to the surface, shoaling fish, like anchovies. Him, han er litt for oss. Hvordan sier de i vild tilstand her i Norge?